Når man skal gå Romsdalseggen, tar man buss fra Åndalsnes til Venjesdalen. Der er startpunktet for turen. Når man går oppover, kan man gå via Blånebba før man går tilbake igjen og over Romsdalseggen. Dette er en fantastisk tur med fantastisk utsikt. Fra Blånebba har man en formidabel utsikt mot Trollveggen, mot Romsdalshornet og mot store Venjetind. Jeg har gått av bussen og er på vei inn stien her. Ser ut som det blir en bra dag. Temperaturen er 17 grader. Det er helt vindstille, i motsetning til nede ved teltet, hvor det blåste noe helt sinnssykt. Vi trodde at turen måtte kanselleres. Men den gangen bussen var helt stappfull, så det er masse folk i løpet for oss. Så vi gleder oss til en dag over Romsdalseggen. Klimeparti oppover. Det er bra vi. Blånebba. Så cirka en time tur etter da. Ja, men da dunker du dit. Småkjølig i vinden her oppe, så begynte å få opp seg litt vindtett. Videre opp mot Blånebba. Da har vi kommet opp på Blånebba. Det er fantastisk utsikt mot Trollveggen og Romsdalshorn og Rauma. På vei ned fra Blånebba, retning Romsdalseggen. Rått da. Så bra, ja. Kommer opp til toppverden her. Mjølbafjellet. Så vi er bare halvveis på turen. Så det er over 5 kilometer igjen. Så nok av tråkking, og mye nedover. Da har vi vært innom restauranten her oppe, og kjøpt den færreste 59 kroner, så nå er det dunket videre nedover.
snakke om det. Dokumentere temperaturen også. Det er faktisk 23 grader. I heiteste laget står det der på 23. Rampestreken. Det er populært. Skal vi ta en selfie da? Ja, det får vi gjøre.